before. I still broke it. Nice. Where's my charger? I think it'll be next time. Thank you.
Bra norsk fotball er veldig vanskelig, ikke sant? Ja, det var nok det rager. Jeg fikk en forbi to skilpene som lå bortover hverandre. Så det sa som ditt da. Jeg fikk meg forbi, ikke sant? Hva skal jeg gjøre her? Hvis jeg ender her med skilpene? Skilpene. The game issue. Det er så vanskelig med norsk. Jeg har liten hjerne. Norsk, ikke sant? Ja, jeg hater norsk. Det er så vanskelig. Du var ikke nærme annen på en norsk oppgave en gang. Okay.